I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du lagrer en video i Adobe Premiere Rush. Det ganske så enkelt. Du går på denne knappen som heter del. Så må du gå inn og så må du gi videoen din et filnavn. Du klikker her for å velge hvor du skal lagre videoen. Du kan lagre det som en videofil lokalt på datamaskinen, som du ser jeg kommer til å gjøre i denne filmen. Men du har også muligheten til å publisere videoen din direkte på sosiale medier, hvis du måtte ønske det. For eksempel kunne jeg haka her og valgt å logge meg inn på YouTube-kanalen min og publisert rett til YouTube. Vi har også et valg her som heter avanserte innstillinger. Og her vil den automatisk velge den samme videooppløsningen som originalopptaket i videoen din. Jeg anbefaler deg uansett alltid å prøve å velge det høyest mulige kvaliteten. Så jeg går faktisk opp her, for jeg vet at en god del av mine opptak i 4K. Det alltid lurt å alltid gå til den høyeste kvaliteten hvis mulig, og ja, det tar litt mer plass. Her kan du velge mange bilder per sekund, 30 greit nok, og stereolyd og kvalitet høy. Så da jeg klar, og jeg trykker på eksporter nede til høyre. Nå vil det gå noe tid mens videoen renderes. Og sånn ser det ut når rendringen ferdig. Vi kan klikke her for å få en forhåndsvisning av videoen. Jeg kan også trykke her vis i Explorer. Da går vi rett til filbehandleren og han uthever den filen som vi akkurat har laget. Du student hos meg på Høgskolen i Østfold, skal du nå levere videoen inn i LMS vårt. Lykke til!